Sommerkysten presenteres av Kroken, trygge ferieminne gjennom 50 år. Liv og Røre, alltid en vinn-vinn. NAF Ålesund Omegn, vi ønsker det vel frem. I dag har vi tatt turen til Molde, eller Rosenes by, som det også blir kalt. Her skal vi møte Didrik, og du, Didrik, skal ha oss med på sykkeltur i dag. Og jeg lurer på, hvorfor var det akkurat sykkel du ville ta oss med på? Fordi at Molde er sykkelbyen. Molde har blitt en av Norges lengste kommuner de siste, etter siste kommunesammenslåing. Så da kan vi sykle faktisk helt fra Ona, gjennom Molde, helt til gamle Nesset, helt inn til Eikestadsvatn og helt inn til Aursjøhytta på sykkelet. Så Molde er et fantastisk langt og vakker sykkel. Da tenker jeg at vi bare er ferd, og så setter vi oss på syklene, og så skal vi sjekke ut da hvor leis det er å sykle rundt i Molde. Molde, eller Rosenes by, er administrasjonssenteret i Møre og Romsdal. Byen er blant annet kjent for Molde fotballklubb, Ananasbrus og Kjell Inge Røkke. Men Molde er også det perfekte utgangspunkt for friluftsliv. Didrik, nå har du tatt oss med på sykkeltur opp på Varden i Molde. Jeg lurer litt på deg, hvorfor var det akkurat hit du ville at vi skulle sykle den i dag? Vi synes Molde, eller Varden, er et fantastisk utgangspunkt for å se hva vi har her i Molde. Et utgangspunkt for tur for den der. Så nå kan vi tegne og peke litt. Hva er egentlig Did Adventure? Did Adventure er et selskap som tar med folk på tur. Vi drar på tur. Ja. På sportslige turer i naturen. Det vil si vi drar på sykkeltur, vi drar på kajaktur, vi drar på skitur, vi drar på fjelltur, vi drar på klatretur, vi drar på fisketur. Vi gjør alle slags aktiviteter som skjer ute i naturen. Ja. Ja. Men hovedsetet her i Molde, er det faktisk så mye å gjøre i Molde da, faktisk? Ja, det er det faktisk. Molde er jo fantastisk. Og Molde er, kall det en liten hub da, for aktiviteter. Molde er en bra plass å lande, en bra plass å bo. Og så bor vi liksom ut i terrenget for å finne de aktivitetene vi vil gjøre da. Om det er sykkel, eller om det er ski, eller kajak. Så vi bruker også innenfor en times reise fra Molde, så er det mer enn 300 fjell vi kan gå, minst. Mm. Men nå er vi er jo ikke en time under Molde nå, det... Vi er rett over sentrum faktisk, og her var jo en fin sykkeltur opp hit. Det var ikke det. Det var deilig med elektrisk motor også. Veldig greit med elektrisk motor opp bakkene. Ja, men det har jo blitt fantastisk at elektriske motorer har gjort. Det har gjort den sporten der kanskje enda lettere tilgjengelig for folk da. Og det er vel noe av det du tenker på da, at det skal være tilgjengelig for folk, at man skal kunne være med på tur uansett. Det skal det være. Vi gjør jo til en skreddersømmatur, og da er det sånn... Kunsten er å tilpasse aktivitetene til dem vi har med på tur. At det ikke er for bratt og ikke er for langt. Men det kan gjerne være bratt og langt hvis kunden ønsker det. Hvis den er i stand til å gjøre det. Så vi gjør det akkurat sånn som folk vil ha det. Og vi må jo snakke, vi har jo utsikten nedover mot Molde her. Kanskje du gir oss en bitteliten introduksjon på Molde? Jo. Vet du hva, Molde kaller vi for femminuttersbyen, og hvis vi ser helt lengst inn til venstre her, så ser vi flyplassen med rullebana, og gården min ligger helt i østenden av rullebana. Mm. Og der lander gjerne kundene som skal på tur. Vi har sentrum, har vi rett her nede, og så har vi den lille øygruppa vi ser rett på utsiden av Molde, som vi kaller Moldivene. Mm. Og det er jo et Eldorado der ute for friluftsliv, og ikke minst kajakpadling og båtliv.
Men det er kanskje ikke så mange som forbinder Molde med en sånn type friluftsliv, men hvis noen blir litt fristet nå da, hva, hvis du skulle gitt ett tips til en aktivitet i Molde, hva er det vår? Ja, det kommer an på når på året du skal reise da. Ja, om sommeren da. Et tips om sommeren. Sykkel er jo bra i Molde da. Synes jeg, Molde er en fantastisk sykkelby. Nå sykler vi opp hit. Mm. Vi kan også sykle på 1000 skiheiser som er... Når du ser langt bak i taket her, så ser du tårene på toppen av 1000. Det er jo der, også der skianlegget i Molde ligger, men det går jo stinett som går helt ut dit. Det går stinett som går herfra utover, helt til Ona nesten. Og rett rundt hjørnet her ute så kommer jo Øyrike med Otterøya og Misundtrappen, som også har vært en veldig sånn kjent attraktivitet i Molde da. Mm. Så Misundtrappene, når vi prater Molde kommune har blitt en lang kommune etterhvert, som går helt fra Misundtrappene til Eikestadsvatnet da. Sånn, det er langt og smalt. Mm. Så innenfor rammene her så er det masse sånt da. Så sånn som du sier, du kan gjøre et Eldorado for friluftsliv, og det er jo virkelig det det høres ut som. Ja, men det er det. Ja, så uansett hva man vil da, uansett hva alder man er i, uansett hva fysisk form man er i, så hvis man vil ha en slags utelivsferie da, så er Molde en fin plass. Jeg synes det. Jeg synes Molde er et godt startpunkt for så mye. Og så bo i Molde, og så skal du dra litt sånn ut fra Molde, for hvis du skal se Atlantrasveien, sykle Atlantrasveien, gå Misundtrappene, gjøre ting i Rauma for den del, gå Romsdalsskjeggen, bo i Molde, og reise ut derfra, og gjør Maldivene, kajak til Maldivene, sykkeltur i Moldemarka. Ja, I can tell you. Det er masse ta. Selv må jeg innrømme at jeg er litt lite dreven på sykkel, så det må til en pause på Vardestua for å kose oss med to viktige ting. Svele og utsikter over byen og Romsdalsfjorden. Hva gjorde at du startet opp med Dead Adventure, egentlig? Det begynner kanskje med at jeg er den jeg er, og har den bakgrunnen jeg har. For jeg er fra Molde. Alltid vært en sånn aktiv kar, holdt på med ski og fotball og mye utendørsaktivitet. Etter videregående så dro jeg på fiskebåt, faktisk. Det var to år på fiskebåt, og fiskebåt er jo en aktiv bakgrunn. Etter fiskebåt ble det tid for forsvaret for min del, og marinen. Så jeg begynte i marinen, jeg ble marinejeger, og syntes det var verdens kuleste jobb. I en alder av 21. Og ble værende der i 7 år til sammen. Så jeg jobbet 7 år som marinejeger. Mellom slaget har jeg gjort 71 grader nord. Vært med 71 grader nord 4 turer som sikkerhetsansvarlig. Pluss en 4-årig markedsføringsutdannelse. Så summen av alt det der da, ble til Dead Adventure som vi startet i 2005. Ja, hva var på en måte, hvis du kan kalle det et vendepunkt? Våknet du på en måte bare en dag og tenkte, yes, nå skal det bli business av det her, eller? Jeg vet ikke, jeg tror det var etter å ha gjort 7 år i marinen, så nærmere meg slutten av kontrakten med. Og da fikk jeg min første sønn, kom til verden, og nå er vi i slutten av 2004. Da så jeg at nå hadde jeg kriget nok og hadde en sønn her, så var det som tida var bare inne for å gjøre noe nytt. Og med den bakgrunnen der, bodde i Oslo i 10 år, så fant jeg ut at nei, søren å flytte til Molde, og så startet jeg adventurebedrift, og så krysser jeg for fingrene for at det går bra. Hvor jeg startet hele greia? Så nå har du spent ut over hele fylket, og prøver å vise frem hele fylket til folk som er interessert i friluftsliv. Men startet det i det små med Molde, eller? Ja, det gjorde det kanskje. I en sånn innledningsfase så var jeg veldig sånn Molde-orientert. Men etter hvert har jeg sagt at Møre og Romsdal er liksom min leikegrind. Da. Så jeg gjør jo turer i Geiranger. Og i Jørundfjorden, og Hustadvika, og Eikesdalen, og der kundene ønsker å dra på tur, der drar jeg. I Møre og Romsdal. Så jeg var litt sånn kjip på det egentlig. Så Møre og Romsdal er det greia. Du ser ofte sånne guidebedrifter som er da. Vi reiser kloden rundt med gjestene. Jeg gjør ikke det. Jeg holder meg til Møre og Romsdal og gjør det.
Og når det sagt, så har jeg også en bedrift til. Jeg har Did Adventure, som gjør tur i Møre og Romsdal for bedrift og gruppemarkedet. Private grupper for den del. Og så har jeg et selskap til som heter Adventure Travel Norway, som gjør tur i hele Norge for private grupper og familier. Inklusive Svalbard, faktisk. Men du foretrekker vel for Møre og Romsdal selv, eller? Veldig glad i Møre og Romsdal. Det er litt sånn innabil der, men jeg synes at Møre og Romsdal har masse av det som trengs. Altså. Du har blitt litt patriot, da? Veldig patriot, veldig patriot. Men jeg har bodd mye borte, da. Jeg har bodd et år i USA, et år i Australia, et halvt år i Argentina, og 6 år i Nord-Norge. Altså, jeg har vært liksom på farten rundt forbi. Men da blir jeg jo liksom ekstra stolt og ekstra... Du ser liksom... Ser liksom nærområdet med litt andre øyne, da. Man kommer tilbake og skal etablere seg i den bransjen her. Mine ting, jeg holder på med skreddersøm. Jeg gjør skreddersøm av tur. Så om det er en bedrift som skal på tur, eller om det er en stor familie som skal på tur, så handler det hele tiden om skreddersøm for min del. Så det gjelder liksom å finne ut hvor stor er den gruppa, da. Hvor gamle er de i gruppa? Hvor spreke er de i gruppa? Hva har de gjort før? Hvor ønsker de å bo? Hva ønsker de å spise? Hvilke aktiviteter ønsker de å gjøre? Hvor lenge skal det vare? Hvor fysisk tøft skal det være? Det er mange sånne variabler. Skal vi kjøre bil eller skal vi kjøre helikopter? Eller hvor mye skal det koste? Så det er mange sånne variabler som håndteres for å lage en bra tur for en gruppe. Men du, det går an. Altså, her er turer i området til at du kan ta med både små unger og kanskje eldre foreldre, sånn at hele storfamilien kan fare i lag? Ja da, ingen problem. Ingen problem. Hva er for eksempel en fin barnevennlig tur da? Det kommer på gamle barna her da. Det begynner jo gjerne der. Så er de 4 år, eller er de 14 år. Ja. Sant? Så jeg må vite alt sånn da, når jeg skal arrangere skreddersy en tur. Så må jeg vite liksom alder og fysikk og varighet og ikke minst tid på året da. Når skal det her skje? Hvilke aktiviteter vil de gjøre? Men det er masse sånn. Jeg bruker å si at det er en sånn bransje der som er full av romantikk, holdt jeg på å si. En sånn drømmende bransje. Folk sier, se hvor flotte fjell vi har, og se hvor flotte fjorda vi har. Og så liker jeg å si at et fjell er nå bare en haug med stein. En fjord er nå bare masse vann. Sportsbutikkene er fulle av sportsutstyr, så det må jeg sikkert kjøpe. Nøkkelen i bransjen min, det er faktisk guidene da, som legger på aktiviteten og skreddersyr aktiviteten for kundene etter været og etter deres fysikk og etter deres ønsker, og får lage en fantastisk tur for dem fra dag til dag.